I indre bane fra Nord-Odal med perspett 45-97, Hallgeir Engebråten. Og ytre bane fra aktiv med 42-92, Allan Dahl Johansson. Og foreløpig leder altså Peder Kongshaug med et 48-08, Sindre Henriksen nummer 2 med et 48-56 og Odin By Farstad på tredje med et 49-50. Her Allan som åpner raskest på 24-4. Det samme åpning det som Kongshaug I foregående par. Hallgeir 25 blank. Ny basering for Allan Dahl Johansson, 50,8. Det tre tiendeler foran Peder Kongshaug. Rundetiden blir 26-4. Rundetid for Hallgeir, 27 blank. Så ringer jeg for Allan som leder fra ytre på 1.18.1. Rundetiden blir 27.3 og nå 6 tiendeler foran Peder Kongshaug. Skal det bli gjennom gull på Allan Dahl Johansson. Rundetid for Hallgeir 28 blank. Og Allan Dahl Johansson går I mål til ny mesterskapsrekord, 1.46.49. 1.46.49 og ny mesterskapsrekord for Allan Dahl Johansson. Hallgeir Engebråten inn til 1.49.67 som gir en femteplass på distansen. 1.49.67. Det betyr at denne 1500 meteren vunnet av Allan Dahl Johansson fra aktiv på ny mesterskapsrekord 1.46.49. Den forrige hadde Håvard Bøkko på 1.46.57. Peder Kongshaug blir nummer 2 med sin 1.48.08. Og på tredjeplass finner vi Sindre Henriksen med 1.48.56. Da skal vi ha en isprepareringspause før vi gjør klart. Nei, det skal vi slett si.